vi i byen, og vi skal kjøpe hundemat til Soya, fordi hun har ikke noe mat igjen. Så jeg tenkte å egentlig starte videobloggen her, og vi er nede på Gunerius, og det er veldig, veldig mye folk ute, fordi det er sånn der parade ute. Men hvis vi går litt lenger opp til Jonstorget og mot glassmagasinet, så er det ekstremt mange, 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 mange. Det er veldig, veldig, veldig mange folk, som jeg sa. Vi tenkte å ta taxi, jeg og kjæresten din, så på grunn av at det er umulig å komme seg hjem. Det er veldig, veldig mørkt der, men sånn er det. Så vi skal ta taxi hjem, og så blir det ut på Egon og spise litt lunsj. Det er alltid koselig å bruke tida si på kjæresten før man skal på jobb, da. Ja. Da har vi vært hjemme og levert hundematten, og så har Soya prøvd noen nye godteribiter, og det virker ikke som hun var så veldig glad i det. Så da blir det ned til enten Egon eller Fridays, vi får se, for det er jo, som jeg sa, en sånn parade nå, og det er sikkert ekstremt mange folk på restaurantene. Så vi får se om det blir noe lunsj, eller om det blir noe litt mer enn lunsj. Litt grann usikker på akkurat det, da. Jeg vet at ikke jeg skal snakke så mye om været, men jeg må bare innrømme at været her nå er deilig. Bussen tok en omvei på grunn av at det er sperringer, og vi hadde nettopp en person som klikket veldig på bussen. Det var litt morsomt, fordi alle satt og lo av det, fordi han dreit seg litt ut. Men forhåpentligvis da, så rakk han toget sitt da. Han kom jo nærmere togstasjonen, så jeg skjønner egentlig ikke hvorfor han klaget. Og spist små lunsj, middag-ish på Egon, nei ikke på Egon, på Fridays bak i brygget. Og det har begynt å roe seg litt ned nå, fortsatt veldig mye folk her bak i brygget. Det er jo fotballkamp da, som folk skal være ute og se på i dag, for det er en eller annen fotballfolk som spiller i dag. Om jeg bryr meg? Nei, det merker jo. Så jeg bryr meg svært lite om fotball. Yes, vi er på vei ut. Vi skal møte Truls. Han skal til NRK, så da blir det noe hverdagsliv, så jeg har forsøkt på meg litt, så nå er jeg på vei, så håper jeg går, håper jeg rekker det. Da har vi møtt Truls. Jeg forsovet meg litt av noe leke av jo med den gode saken her. Du er stygg i hodet, ass. Å, jeg er stygg, ja. Jeg vet det. Det er derfor jeg aldri ser på speilet. Er det USA med set? Nei. USA. Jeg driver jo navnet i kameraet hans. Ja, fordi vi fant ut at navnet var veldig langt. Så det jeg sa planen er at vi skal til NRK til Klipp-Flipp. Han skal på Klipp-Klipp. Flipp-Klipp. Ja, Flipp-Klipp. Jeg og Truls skal til Flipp-Klipp, og han skal være med på livestream, så vi tenkte, eller da blir det hverdagsliv. Og alltid gøy å se en annen som kan kamerautstyr og vet mye mer enn det jeg gjør, men det er alltid morsomt å se hvordan det er. Vet jeg bedre enn deg i kamerautstyr? Så her er det våpen da. Det ser ut som en gun, det gjør faktisk det. Ja. Hei Kasper! Hei Truls! Hva er det vi driver med i dag? I dag så skal vi på Flipp-Klipp. Truls skal på livestream. Høres bra ut, gjør det ikke det? Blir alltid bra, alltid gøy. Du vasker den filthy linsa her, ass. Du er så... Jeg har jo ikke noe dritt, da. Jeg finner ikke sånn dritt. Jeg kjøper en McFlurry.
Må du ta med deg skitten din? Ja, det 14 kilo, så da det bedre bare stå på. Ja, du bare, ok. Altså, jeg klarer ikke det der, altså. Ok. Skal du bare kjøre over veien her, eller? Å, fy søren. Hva er dette for noe? Du, alien. Tobias klarer ikke den der. Jeg beklager for hvis det er veldig dårlig bilde. Klokken er 12. Vi har vært på Flipklipp og filmet en hverdagsliv til Truls. Så har jeg vært og spist en god lunsj med kjæresten. Nå blir jeg hjem og bare slappe av. Så jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her og kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på. Og hvis du ikke er abonnert, gjør det, fordi da setter jeg stor pris på det. Så ses vi til neste video. Ha det bra!